sitter jeg her med hun som spiller mammaen til Gilbert. Hvordan er det å ha så mange som snakker norsk rundt deg når du snakker svensk? Det er deilig. Nei, men det er jätteroligt. Efter allt du har gjort så ska du bara få sitta ner och njuta imorgon på middagen. Endelig visste jeg hva hevnen skulle være. Gilbert tar jo en ganske grusom hevn på tante Doris. Hva synes du om den? Jeg tycker det er bra. Ja, men det er smart uttenkt. Mm. Han har tenkt varje steg så här og heftig. Jeg tycker det er smart av min son. Hvis tante Doris ville ha krig, da skulle hun få det.